altså nytt konsept som har oppstått under korona, og det heter handdans. Så vi skal ikke alle hendene i været. Ja, se der. Og så veier vi litt. Det blir så fint at siden vi bare 100 stykker her inne, så kan jeg liksom se absolutt alle. Så jeg vet hvem som liksom har hendene i været, og hvem som ikke har det. Ok, dere er klare. Det er bra.